Innovasjon Norge har jobbet langsiktig med matsikkerhet og bærekraftig landbruksutvikling, blant annet her i Øst-Afrika. Landbruk er her den største sektoren i regionen målt i BNP, antall arbeidsplasser og eksport. Men potensialet for å øke produksjonen er enormt, både gjennom økt mekanisering og utnyttelse av teknologi. På denne gården er det 1110 kyr. De vandrer stort sett fritt omkring i dette fantastiske landskapet. For noen måneder siden var en delegasjon med 11 norske selskaper på feltbesøk til noen av Kenyas største jordbruksområder. Under besøket ble denne kalven født og fikk navnet Norge. Bakgrunnen for besøket det var ikke kalving, men å se hvordan behov i et viktig vekstmarked kan møtes med norsk teknologi. Halmballer av denne sorten taper raskt næringsinnhold. Går det an å gjøre noe med fôret? Ja, Orkels rundballpresse kan konservere og bevare næringsstoffene. Det gir kvalitetsfôr som kan oppbevares i lang tid. Og hva med gjødsel? En bærekraftig og interessant mulighet her er N2 Applied, som transformerer problemet kumøkk til nitrogenanriket organisk gjødsel. Vel, da trenger du mye energi. Da har man W. Gjertsen Energys løsninger. De har levert over 100 solprosjekter her i Afrika og fokuserer nå på agrisektoren. Å se behovene i markedene og etablere nettverk av potensielle kunder og partnere og koble sammen norske løsninger og introdusere norske løsninger for et marked og samarbeide med fagpersoner og rådgivere hjemme for å realisere eksportpotensialet, det er vår passion. Tusen takk for meg.